Kamerater, fiskere og filmanmeldere og fisetryner. Halla! Vi er Gatas Parlament, og vi er Fagforbundet Barn og Oppvekst, og dessuten LO I Oslo. Og vi er, det vil si meg, Elling fra Gatas, og Jesteren, min nesten like kjekke makker, hallo! Hei! Sitter på Melahuset I Oslo. Da, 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 da. Hvor vi på en måte har markert 1. mai sammen med Fangforbundet Barn og Oppvekst I noen år etter hvert da. Ja. Ja. Så, og det har vi tenkt å gjøre I dag også. Ja, og siden det på en måte møkka-korona, så kan vi ikke marsjere I gater, obviously. Så da må vi prøve å feire 1. mai på annen måte. Ja, og vi har tenkt å spille konsert. Det det, fordi når gatene og torga tomme, ja. Så har Gatas Parlament, tar vi over på en måte Youngstorget? Ja, vi gjør det. Vi tar over Youngstorget selv om det på en måte ikke noen der. Så ja, det oss. Det, ja, vi føler at vi tels. Vi tels. Ja. Dere jubler litt sånn hjemme, så da blir det Gatas Parlament overalt. Ja, så det det. Det blir konsert, og det blir, vi prøver å lage her det takestemning, selv om det på en måte det der. Ja! Det. Så jeg tror vi bare egentlig, without further ado, skal starte konserter, men før det så vil jeg bare si at vi takker og bukker for alle kommentarer og delinger og sånt nå på Facebook og på YouTube. Mm-hmm. Takker veldig for det, og at det mulig å spørre oss spørsmål som vi svarer på underveis I sendinga. Mm. Ja, så det det. De første låtene vi skal spille Gjøre selv og Slåss for I morgen. Brr, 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 brr. Gjør det selv! Ba, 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 ba. Ja! Det beste gjør det selv! Ikke hør på det, kompis, gjør det selv! Så fra nå av så burde det være din egen jævla herre, gjør det selv! Kjære Gud, jeg har fått unge tatt på fjerde bud. Jeg likte boka, men jeg synes den kort så klarer ut. Jeg kommer ikke til å bli prest eller til å være en snut, men I nesten kjærlighetsgreien, og det det kult. Jeg synes ikke at det virker særlig lurt å la folk late livet, for hvem det de har purt. Okay. Men jeg skal prøve å ikke være en kuk. Vi alle våre sære sider, jeg har aldri prøvd å være en gud. Og det kanskje feil av meg å klage. Ja, det kanskje litt reelt, men der det meg om dagen. Så jeg beklager, men jeg klarer ikke å la være og tenke at jeg ville gjort det bedre hvis jeg var vår herre. Klart jeg ikke like muligheter. Jeg burde drappe igjen, jeg har ikke engang valgt min egen studieretning. Men hva folk går og applauderer guder etter? Jeg tror folk kunne vurdere fremtidige muligheter. Jeg sier ikke at det lett, lett, lett. Men du burde fått det rett, rett, rett. Hadde jeg sittet på din tech, tech, tech. Så ærlig talt, ærlig talt, ærlig talt. Gjør det selv, det beste gjør det selv. Ikke hør på en pumpe, gjør det selv. Så fra nå av så burde det være din egen jævla herre. Ikke hør på en pølsa, gjør det selv. Bara, bara, ja. Det beste gjør det selv. Ikke hør på en kompis, gjør det selv. Så fra nå på han så burde være din egen jævla herre. Gjør det selv. Elling ber til Gud, jeg kan ikke si jeg gjør det samme. Å kalle mora mi for en gud, for drøyt av meg. Ja, men faen av! Matriarken holder troppen samlet. Uten henne hadde grønn grunnpilaren ramlet. Så kjære mamma, jeg har fått unger takk og vett I panna. Du lærte meg ta egne valg, jeg sånn som setter ramma. Tror ikke på spøkelse, men jeg tror litt på karma. For uansett om jeg har distansert meg, har jeg arvet. Det like mye for mitt som skjer I verden. Jeg blir kvalma, med idealet buka meg har fortsatt ikke forma. Har stygg bra, har en grad, krefter I arma. Har perspektiv på liv og nytt blod på panna. Har kastet egg og blodstein, det rett fordi jeg danna. Har gitt og fått fika snut og lært å leve med skramma. Klistret plakka, dutte plakka, tent og spredt flamma. Har arrangert en masse godt I tap og aldri angra. Fysa! Hold huvudet klart, så blir du ikke narra. Ikke stol på de kara som sier dem av snara. De synger samme salma, sannhet utvanna. Skolegang ikke det samme som utdanna. Tar en fri en gang iblant, dra på stranda. Skjønn bort unga dine, men hold livreim av de stranda. Sett deg
mål og kjemp med nebb og klør til du dør. Ikke vent at noen gjør en dritt for deg. Gjør det. Gjør det. Gjør det selv. Ikke hør på en kompis, gjør det selv. Så fra nå av så burde vær din egen jævla herre. Ikke hør på en kompis, gjør det selv. Param, param, ja. Det beste gjør det selv. Ikke hør på en kompis, gjør det selv. Så fra nå av så burde vær din egen jævla herre. Gjør det selv. Gjør det selv. Så fra nå av, så bør du være i egen jævla herre, gjør det selv. Den låta her sånn, ga vi ut 1. mai i fjor. Den heter Slåss for i morgen. Den handler litt om den rare tida vi er i, med tomme gater og torg. Distansen mellom mennesker. Alt står liksom stille nå. Klokka går, men ingenting beveger seg. Billedlig er tomheten en fuck off, og jeg elsker deg. Kontemplasjon har vanligvis ikke tid til det. Men vanligvis er vanligvis et vanlig ord. Så hva driter? River i noen dag, driver i fra nede i bunkeren min. Skriver i med å lage harde beats og bare dunker den. Ja, ja, onkeren din. Sjekker pulsen et par ganger i året. Levedyktig kultur. Det er faen meg bare på håret. Vi er som regel vår egen ulykkesjeger. Vi driter der vi spiser og lager skader som aldri leger. Preger kunsten vår med blåkopi av noe som slo han. Men ler og beveger oss som ekte Ola Johan. Nordmann, ro han litt i svinga her han er. Alle vet at blingen i videoen din er en skank. Katsik! Bingen min video, min dytte konfolutten. Verden er fucka, det kommer til å gjøre vondt mot slutten. Fucking snut, jeg er ikke brakkesjuk, jeg er brakk og sur. Blikken og pakketur til Granka uten snakk om en kur. Slår av vekkeklokka, står opp og stiller opp foran. I dag er allerede tatt, jeg slåss for i morgen. Eksponensielt disse her greiene. Så får gå veien en. På mye veier jeg og du mot eiendom. På mye kan vi greie mer. Hvordan ble det sånn? Det er et rart ord med veldig underlig start på det. Avstanden bringer oss ikke nærmere som jeg ser det. Jeg drømmer om å pakke kjapp og stappe av publikum. Men jeg er fint forvist til nettets mørke undergrunn. Der er det mye fint og gammelt som bare koser seg. Og du har tida til å forsyne deg med doser skjær. Men det du vender opp og hører på er stort sett rær. Jeg kan ikke flytte vekk fra hiphop nå, jeg er bosatt her. Og det er vanskelig om dagen å få seg karra på en scene. Og uten konserter, hvordan skal karra få tjene? Jeg skal garantere at du vil først turnere. Så vil du pay up, hva fuck er du vil garansere? Bare ikke stå for nærme, på scenen er spytte. Vi det nytter ikke å ta til styrtrike hyggelig. Kroppsveske på nasj, Sodoma, Gomorra. I dag er allerede tapt, jeg slåss for i morgen. Etter tida vi dømmer oss, hardt og er redd. Foreta deg ingenting, og snart er det skjedd. Og midt i undergangen unnfanges underlige sanger. Ekko av vannmangel og underliggende klanger. Her gjelder å bruke tida si godt, pleide morfar å si. Han visste hva han snakket om, for hans tid var forbi. Allikevel stjæler skjermen en tredjedel av kjærligheten. Dyveste telefon vinner, likte jeg å være i teven. Når det siste humla dør, skal jeg leve av likes og delinger. Puste ut og poste retweets av Ellings meninger. Rope ut uforbeholden, support til fagforeninger. Så noensinne har støttet han og banker i forkledninger. Ingen. Jeg er lojal, men ikke lydig. Organisert, men ikke ryddig. Tydelig og klar i min moral, men ikke dydig. Det er to tanker på en gang, men ikke tvetydig. Barna mine, fy faen som jeg elsker barna mine. Må tenke positivt hvis ikke begynner far å grine. Slår av vekkeklokka, står opp og stiller opp foran. I dag er allerede tatt, jeg slåss for i morgen. Det var en helt vanlig vårdag. Du skjønte at moder jord driver og tar igjen. Ofra på frihet.
handelsaltere. Hevn er den eneste utveien har igjen. Det var en helt vanlig vårdag. Du skjønte at moder jord driver å ta igjen. Offra på frihandelsaltere. Hevn er den eneste utveien har igjen. Skål til Henning Evensen. Jeg dessverre tom for kaffe. Og Richie the Rapper og Klarspråk på YouTube. Det bra. Vi også live på Avisa Oslo. Skal vi se. Jo, det 1. mai, så vi har selvfølgelig noen politiske appeller. Vi har fått Seher Aydar fra Rødt. Hurra! Og så Marian har vi Hussein. Marian Hussein, nemlig, fra SV. Ja. Og så... Men først skal vi... Er det før det, er det ikke det? Jo, det altså Khalid Salimi fra Melahuset her. Og aller først så det vår mann fra Fagforbundet Barn og Oppvekst, nemlig Anders Borg. Vær så god. Kjære kamerater. Da pandemien traff oss i fjor, var det ingen av oss som trodde vi også neste år skulle sitte i kohortene våre og se på innspilte taler på 1. mai. En dag som skal markeres med tog, faner, flagg og fellesskap. Med bare antibak som beskyttelse har dere gått på jobb med smitten bokstavlig talt rett i fjeset. Men barn trøstes ikke gjennom Teams eller fra et hjemmekontor. De trøstes på et fang eller med en klem. Til tross for dette er våre medlemmer hverken samfunnskritiske eller prioritert i vaksinekø. Dere går på jobb hver dag for å gi hvert barn et godt grunnlag for resten av livet. Men uten nok tid eller hender til å være der for dem. Vikarer for å dekke fravær er vel og bra. Men vi trenger ikke mer midlertidighet eller små stillinger. Vi har sagt det høyt, og vi har sagt det lenge. Bemanningen i oppvekstsektoren må styrkes. Med hele faste stillinger. Pandemien har bare bevist det enda en gang. Vi har blitt tatt for gitt lenge nok nå. I vårens lønnsoppgjør må lavtlønnene prioriteres. Og det holder ikke med antibak. Og apropos prioriteringer. Til høsten er det stortingsvalg. Den sittende regjeringen prioriterer skattelette for de rikeste, framfor velferd for de mange. Stem, og stem rødgrønt. Så kjære kamerater, gratulerer med dagen. Kjære venner, en av de parolene i dag er boykott Israel. Det er en parole som er akkurat i tråd med det som vi hørte for bare noen dager siden fra internasjonal organisasjon Human Rights Watch, som har kommet med en rapport om situasjonen for palestinere i Israel og definere den situasjonen som apartheid og oppfordre folk til å boykotte av israelske varer. Det er en kamp som jeg har vært opptatt av i mange, mange år. Men jeg egentlig skjønte alvor i dette først etter jeg begynte å komme nærmere på hvordan palestinere bor. Først jeg kom til Israel, da så jeg den effekten av den apartheid for hvordan dette påvirker på palestineres hverdag. Nå, i disse tidene, de har hatt vanskelig for før. Men de har hatt enda verre under pandemien. Det er også tema som var nettopp på Melahuset for noen timer siden, da var fokus på
hvordan palestinere lever i dag under pandemien. Og vi skiller faktisk palestinere, vi som bor i Oslo i Norge, fordi vi var med på å selge Palestina til amerikanere i 1993. Det er da Oslo-avtalen ble signert, hvor palestinernes representanter og israelske representanter var til stede i Oslo og signerte over Oslo-avtalen. I hele verden folk har skjønt at Oslo-avtalen har vært mer undertrykkende for Palestina. Og da, når vi viser solidaritet med palestinere i dag, så glemmer vi ikke alle andre kamper som vi husker i dag på 1. mai. Men vi husker at når vi er ferdig med 1. mai, mange av disse kamper kommer til å fortsette fra i morgen videre. Og det ble også kamp mot israelske okkupasjon av Palestina. Og som da minner oss at hvor viktig det er å boikotte israelske varer og så videre. God kampdag. Anders Borg. Yeah. Ja, skal jeg si det en gang til? Kom lyden med. Ja, tusen takk til Anders Borg og Kali Salimi for fete appeller. Vi får masse kommentarer, både på YouTube og på Facebook. Keep it coming, det er gøy. Så kan vi svare på spørsmål og sånn underveis. Vi har jo pleid å spille sammen med et band de to siste 1. maiene, yeah, som heter Hyklerne, som er en slags avlegger av Holmlia Jåttklubb. Mm. Og det er vi selvfølgelig ekstremt lei oss for at vi ikke får gjort i år, men det er vanskelig med øving og små øvingslokaler og samle alle folk og få til dem. De er ikke helt å stole på, de er hyklere. Nei, de er hyklere, vet du. De er opptatt med shorting og sånne greier. Ja, ja, det er det. Men bare så dere vet det, hyklere, vi tenker på dere og hver dag og gråter i hjertene våre over at vi ikke kan få lov til å spille sammen med dere. Men to av de låtene som jeg pleide å spille med Hyklerne er Bingen min og en versjon av Staten og kapitalen. Og Bingen min også har vi gjort en musikkvideo sammen med Anders Rogg fra Tramteatret, så den er jo verdt å få med seg, den musikkvideoen. Den drakta her av Staten og kapitalen er helt ny, så dette er da en slags premiere for i kveld. Men først Bingen min, så Staten og kapitalen. Og derfor står de og ringer på ved grinesein. Men jeg tar hånda om det gir dem en lille fing. Her er det for en stafett, olje, bacon, svinneskink. Men ingen fare med hygiene, her slipper ingen inn. Og jeg kan drikke deg under bordet som ingenting. Etter min mening lager Equinor det beste brennevin. En pille dæver dinosaurer rundt og klingende mitt. Jeg tvinner fattige innvandrere rundt fingeren min. Peker på at de bare primitivt kunne sin. Mens purken og rollen i bingen min er like stilt. Grimte fornøyd hvis noen sier noe innvandrer fint. Redelig råne, skikkelig svin. Min akilleshæl er hver slags ansvar jeg er villig til. Men inntil da skal jeg ligge stille litt til. Bare jeg får kose meg i bingen min, kan de andre gjøre bare en ting. Bare jeg får kose meg i bingen min, er det ikke mye mer som skal til. Bare jeg får kose meg i bingen min, kan de andre gjøre bare en ting. For i min bingelingeling, der blir jeg glad og snill. Og da føler jeg at jeg er ting. Bingelingeling, stinn av ingenting, stinn av ingenting. Billigere bensin, billigere bensin. Bling og fine ting, bling og fine ting. Bling-a-ling-a-ling, bling-a-ling-a-ling. Stinn av ingenting, stinn av ingenting.
billigere bensin. Billigere bensin. Bling og fine ting. Ingenting utenfor speilet mitt viktig. Kortsiktig vei til å bli deilig og stilriktig. Med kritvitt, stilt smil og prikkfritt liv. Og fiktiv profil i fin bil. Det pliktig. Bare jeg får kose meg i pengebingen min. Og telle pengebingen spenn er nemlig tingen min. At kroppen er overlik, det kalles vinnerinstinkt. En viking kingpin som kysser ringen min. Selv er villig vekk, militær tek og snikker av. Vi kan ha ansvar for kriger eller snik og brand. Driter ut på å tørke meg i andre lands oljesand. Spiller litt og pisser litt gift i andres drikkevann. Hiver faen og viser fram fjellene mine. Men om svartsyke naboland betaler det, så selger vi det. Tømmer ingen vi her i byngen min. Langt mot nord. Og renser byngen for slam og tømmer alt i en fjord. Jeg jobber jeg for noe som er i byngen min. Kan de andre gjøre hva de vil? Bare jeg får kose meg i pengen min. Her er ikke mye mer som skal sin. Bare jeg får kose meg i pengen min. Kan de andre gjøre hva de vil? For i min pingelingeling der blir jeg bra og snill. Og da føler jeg at jeg sin pingelingeling. Prøver å smile ved truen på stormen. Kommer til å stille sorte bilen ved truen. Han er ikke billig, men han stiller opp og billig. Han hyrer til å delegere videre. Så mer og mindre fru fortuna. Har jeg kaptein tilbake på bak jeg. På dagen og natt etter at du får lagt deg. Beklager på fakta feil. Hvis jeg har sagt noe feil, la meg bare gjøre det klarere. Fuck deg! I kappseilet også er hun vakter rundt seg. For denne båten har lagt seg på en arbeidet bak grei. Sagt nei til styrbord storm. Kursen har lagt feil. Hva var det om til de drømte frie land? Straka feil. Omsider av å tilhøre brannet brunk. Staten og kapitalen, den sitter i samme båt. Men det er ikke den som bror, det er en av mine fridøm du kjemper for. Arbeider mangan og parlamentet kjenner for våre fete tekster. Av å tilhøre brannet brunk. Si hva du vil. Rederiet sluker alt, det blir bare spill. Som er rigget til det går. Jeg vil du moment 22. Til det er bedre kastet cocktails enn å stemme på noe. En eller to, helt på toppen av pyramiden vi bærer på. Skjærer over beina dine og fortærer dem rå. Med tre bein krok, arm og lapp over øyet. Stormer vi bru og kjappet tar med styring av fartøyet. Stat og kapital danser sakte passe doble. Bak av vikker, pikker vondene og klasse kobler. Nettverk med like rike svin. Leker valg som best minutter. Later vinner valg fra danser fra fest. Sitter ikke folk med penger i bås. Det henger over oss og klarer så forstå. Gjennom alt har penger over oss. Alle mann på dekk. De kommer krekk. Mye bål og pose og stekk. En i kjølhaling om vi forsover oss. Ha! Sider om sider. Av og til er det bra med bråk. Staten og kapitalen. Den sitter i samme båt. Men det er ikke den som bror. Og jeg er rett at vi kan bli løft og kjempe for. Arbeider mangat og parlament var kjente for. Våre fete tekster. Jeg gjør det bøttene, de gynger under føttene. Fasetten er sinne som vi har stekt med samfunnsstøtterne. Som trekker ned, så fuck alle røkkene. Det kan skure dekket hvis det er mekkete. De rekker det for legget til røkkete. Riktig det viktig per, vi bytter eliten. Men stuepikene da liker det, det liker ikke riket. Det vi vil ikke la oss flytte svart og hvite. Bare drit i det, vi piker på noe jåter. Er på taverskipet med klassekamp. Masse følger, basse til skatt og salt. Rasende masse som raser inn og raser et par lasser. Altså vi er så mange, vi dessuten da så drar. Lager i måte tås av masse kasser med flaskepant. Kanskje litt eller annet klasse blant. Sider og sider. Av og til er det bra med bråk. Staten og kapitalen. De sitter i samme båt. Men det er ikke dem som ror. Er enn at de kan bli nødt til å kjente for. Arbeider med godt og parlament er kjente for. Våre fete tekster. Av og til er det bra med bråk. Staten og kapitalen. De sitter i samme båt. Som bror, jeg er
våre fete tekster. Carl Martin Ulriksen Haug, han mener at det fet backdrop, og det vi helt enige. Det altså laget av projektorpøblene, også kjent som Mast Faste Liang Nilsen, og gateparlamentarist sånn on the regular. Ja. Så det var ganske moro en måte å ta over Jungstorget på litt sånn ordentlig. Ikke bare stå midt på plassen her, vi bare blæster over hele. Så det kult. Stein Nyhagen savner, vi savner frihetene dine også, kan vi si. Da, vi har planlagt en liten sånn konkurranse. Ja. Så greia at oppi her, så har vi, det en pose, den her. Vi sier ikke premiene først. Ja, jo, kan vi godt gjøre, for da blir litt... Jo, vi gjør det, vi sier premiene først. Vi sier, oppi der det noen greier. Det noen greier, skal vi bare si det? Ja. Ja. Ok, og den som... Det tre greier, for å være helt... Oppi der, ja. Tre forskjellige fine greier oppi der. Ok, den av deg, dere, som klarer å ha det beste 1. mai-parola som rimer. Ja, det må rime, ja. 1. mai-parole som rimer. Mest elegante formuleringen av rimete. Her føler jeg klarspråk stiller i steroidklassen, så ja. Du får... Det kan hende det en og annen med rimekompetanse også. Det noen andre, ja. Det det der. Yeah, man. Så da, ja, så kom opp med den beste 1. mai-parolen som rimer, så kan du vinne denne fantastiske premien. Det er også nære med flus i koronatida for, for den norske arbeiderklassen. Det går ikke an å pante flasker engang, for det ikke noen som ute og slenger fra seg flaskepant. Det blir ikke så brukt. Det litt sånn, men kan det tenkes at Gatas parlament har stilt opp for en sak som du har satt pris på? Og kan det tenkes at du har lurt på om du kanskje hadde lyst til å støtte den saken som vi stilte opp for? Ja. Eller til og med kanskje har lyst til å støtte oss på bakgrunn av den saken vi stilte opp for? Vi tar sjansen på å spørre vi faktisk alle dere som sitter der ute og som fans, om dere kanskje har muligheten til å hjelpe oss tilbake. Da kan du poste den URL-en Projektor Pøbel, Mats. Og gratis konserter og sånn, det liksom, det fint og ordentlig det, og det ikke alltid det går an å takke nei for, også, for oss til å stille opp på det heller. Når på en måte streikende arbeidere spør om vi har lyst, så må vi jo det. Så vi lurer på om dere har hypp på å spandere en kopp kaffe på oss ved å gå inn på den URL-en som ligger ute nå, og bli abonnenter på Bandcamp. Sia adressen, du. Ja, den gatasparlament.bandcamp.com/community. Men den ligger ute på skjermen nå. Og da får du all musikk som ligger der, pluss det nye som kommer det neste året. Og det går selvfølgelig an å legge på mer penger og få merch og en del sånne ting, og det også mulighet for å få rabatter på den merchen som ligger ute, altså klær og munnbind og plater og alt sånt, og hardware som ligger ute på den på gatasparlament.com. Så det det, og vi har satt kjempepris på om dere kunne ha støttet oss med noen få skarve småkroner. Du, Justin? Yes. Hva synes du om grønne gründere? Grønne gründere? Ja, det var spørsmålet der. Og hva jeg synes om grønne gründere? Jeg lurer på om det snakk om aliens. Åh, sånne grønne menn, ja. Ja. Og damer. Heier på dem. Ja, jeg tror vi heier, sånn i utgangspunktet på overflata, tror jeg vi heier på grønne gründere. Vi vil gjerne ha fred med Mars og jorden. Ja, ja, det det. Fint. Så det det, men før vi kommer noe særlig lengre i kommentarfeltet her, sånn, så skal vi ha en appell, og det Marian Hussein som skal holde den appellen, og hun holder den på vegne av SV. Dernest skal vi spille tre fete låter, blant annet to nye. Oh my god. Ja, så det faktisk 2020. Jeg prøver igjen. Ja. Blant annet to nye.
Kjære kamerater og kjære fagforbundet Barn og oppvekst, gratulerer med dagen. 1. mai en festdag for å feire arbeiderbevegelsen som bygde landet for de mange og ikke for de få på toppen. En dag for feiring, men også en dag for solidaritet, for å kjempe om krav for bedre fremtid sammen i et fellesskap. Men denne kampen fikk vi et arbeidsliv hvor ingen skulle stå med lua i hånda, men være trygget av gode lover og sterke fagforeninger. Et arbeidsliv for de mange og ikke for de få. Koronakrisen er også en forskjellskrise og en likestillingskrise. Det siste året har mange opplevd å bli syke. Noen har mistet de er glad i. Andre har blitt permittert, ikke bare én gang, men to eller tre ganger. Andre har mistet jobben. Noen har også opplevd å gå konkurs. Veien inn til arbeidsmarkedet har blitt desto tøffere for veldig mange som sto utenfor. Matkøene har blitt lengre, og de som sto i Nav-kø, de har opplevd å havne enda lengre bak i køen. Mange av dere står i frontlinjen for å holde hjula i gang. Dere har måttet gå fra rødt nivå til gult nivå og tilbake til strenge rødt nivå. Men samtidig så har dere... Uansett hvor vi drar inn, så går det bare for gass. Spiller vi i bygdari, så må du komme og ta en tid. Uansett hvor vi lander og låner mikk og plater spiller, lager vi fest og bråk på kapitalism og raseskille. Later til en plass i stedet hater så godt som alt vi digger. Det bare å vete for å vite hvor landet ligger. Sånn sett styrer skuta seg selv på rett kjør, så lenge Sian roper og spar på ned i køl. Fuck you, av TV-debatt, du gir meg ordet, så blir det revolusjonær. Hadde du strappet ut deg sporet, hater stikk i tiden mitt, alt du vil, man jeg blir merke. Pick your battles, kjærlighet, guide meg, hater styrer meg. Fyrer meg ikke opp om for bagatell. Jeg har ting å gjøre, steder å dra, penger å tjene. Jeg har svinn å føre, misforstå meg rett. Her et fuck you. I beste mening, gatos parla braffer ned. Bare for å få en festetrening. Er det eller? Slenger ut og fuck om mot det farlig. Jeg hater kjærlighetsfortelling ifra gata skal i fate. Dorum, gang, gang, dorum. Uansett hvor vi gjerne så går det. Gattes det går, dorum. Gang, dorum. Uansett hvor vi drar oss, så går det. Okay. Dette gir vi gjerne blod, svette, tårer og snør for. Dør for det sånn at du kan kose deg og høre på det. Men ikke tro på at ting var mye bedre før om året. Jeg har for alltid rak og fant dør jeg får tørrfor. Hvem hater på gata, det ser ut å være vedtar. Et pent i oss argumenter, vi kan pare det. For her ikke noe sample som klarer det. Så vi bør ikke klare å forklare det, klarer det. Klarer det? Vi vil ikke lage friker og gøyre hiphop og hvite folk. Friker og binder topp, det blir ikke sinne nok. Vi vil lage hit for TikTok-kids som hater rik. Ikke folk, vi disker opp en liten kopp og brød. Våre drikker opp, de hater på gata. Selv om vi har pratet på tata, så bare prater for satan. Så sier vi burde lagt oss, vi har lagt mange år bak oss. Og våre andre blir satt fast, forsøkt mobba og trakka. Så bare fuck ut tilbake oss. Det gir full pakke, testoster, gata spalla, vestorer. De vil ikke bruke oss, fordi vi skremmer bort investorer. Eller mass og gester, de tre store vesthorer. Heng med for det hender at vi gjennom oss i F-ordet. Tenne flammelaget, hvertfall liv i gløra. Det er liv og rør i sydansøra, når det der vi kjører. Men hør av, hva det som gjør at du tror at vi tør av bare ta betaling i døra? Vi var føre, var ifra føre. Uansett hvor vi nære tre karer som kaster faggat og spalla. Fuck you! Og tunne inn i nabolag, dag for dag. Like faen, nei, jeg fortsatt rakka fag. Pumpe genser rett, så jeg blir kompetent og rannet bank. Vi må bare bare høre på, vi kjører på. Hva fører dere var mellom møra til å gjøre det vi foreslår? For rasser opp mot veggen som en tørre for Dromanoff. Styrt kroner, lag revolusjon og heng baroner og briller fint. Se por mí.
drar det så går det gang for gang. Toro, Toro, Toro. Uansett hvor du drar det så går det. Når man kommer til slutten så får man power-up. Da kommer 2021. Jan Dubar hadde dårlig vær og dritt før, og jeg skulle begynne å trene og gå til frisør. Og klimastreiken skulle bli enda litt større, og gata skulle til og botte for før ditt dør. Så vær som om bordet liksom drar seg til. Det føles som om vi inne en katastrofefilm. Du har ikke levert på løftene om kos og chill. 2020 gjorde seg klar for en dose til, og vi enda ikke midten av sangen. Derek Chauvin, George Floyd, Nicolai Tangen, Erna Solberg og han oransje møkkamann. Jan Bøhler, korona, 2020 tar oss sammen. 2020 skal du hete, for du var en brittal venn. Men jeg har et håp i vent, men det blir faen ikke noe bedre i 2020. Ok, fuck 2020, du kan bare skite deg i huet. Fortsatt nei og fortsatt ikke spenn, nå er det ikke veldig mye igjen. Så lowkey, fuck 2020, jeg kan faen fortsatt ikke true. Det blir vel bedre får vi tro, jeg gleder meg til 2022. Så lowkey, fuck 2020. Så hva er 2020? Wow. Starta greit, skålte med kona og ropte godt nytt. 2020 straks jeg sto opp og ropte fuck it. Planlegger noe episk liksom året alle husker. Ta pusten fra deg, eller vær glad hvis du fortsatt puster. Trending på Twitter, store krigsoverskrifter. Gi meg en liste over bedritende fitter, inkludert Hitler. Skal se om det blir competition, det er greit liksom. På tide å accomplish litt mission. Starte sparsomt med et par t-skiter skoskvaner. Spiser seg attentat på iranske generaler. Så krasjer vi chopperen til Kobe som bare får ingenting. Strør et dødelig virus i sår og gnikker din. Må bare ha det litt moro der nede i Moria når vi er i gang. Flyktningebarn som lider er liksom en herlig klang. Litt av et år gitt, kan jeg for faen meg si. Men 2020s russebuss skal hete pandemi. Pandemi, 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 pandemi. Loki, fuck 2020. Kan bare skyte deg i huet. Jeg fortsatt nei, jeg fortsatt ikke spenn. Nå det ikke veldig mye igjen. Så lowkey, fuck 2020. Jeg kan faen fortsatt ikke tro det. Det blir vel bedre for vi tro. Jeg gleder meg til 2022. Så lowkey, fuck 2020. Snart det over. I 2022. 23. 24. Alt var bedre før. Denne kan du. Yo, past alle kattesystem, for vi en for alle, og alle for en. Ikke stort på den som kaller seg ren, for vi en for alle, og alle for en. Rasseteori har fått nye foreklær, men samme tåke lagt det blind vei for det her. En for alle, alle for en. En for alle, alle for en. Noen det har jeg til å se der inte hate folk. Du bør ikke stole på at jeg nøyer meg på radenvold. Mot jøer, jeg mener muslimer og venstre side, som vil de slåss på pogromer og despotikker. Og hvis du ser deg tilbake, hvor skal du rette hate? Hvis også skapet skal stå, hvor skal du sette skapet? Etter laten skaper etter en neste rase. Men det beste prat er det beste, pass du prasser. Hvem er vi? Hvem er dem? Sikker på
lærer? Hvor har du venner? Hvem tar rettighetene dine? Hvem sprenger hvem? Hvem er innenfor? Hvem er de andre? Skal fattige folk fortsatt slåss mot hverandre? Du må ikke sove, du må ikke tåle alt det. Slutt å tolerere alt av intoleranse. Kast alle kastesystem, for vi er en for alle, og alle for en. Ikke stål på den som kaller seg ren, for vi er en for alle, og alle for en. Rasseteori har fått nye foreklær. Det samme klokken lagt en flin vei, for det er en for alle, og alle for en. Det går en for alle, og alle for en. Hat av fra hat som av fra hat. Predikanter, profetører, forsyner seg grovt av samme fat. Bratet ligger ut av bomben, stikker typ om du lar det. Ikke stol på den som skrås, ikke programmerer svaret. Det er fat av fare på fæle hat og vokser sterkere. Åpne gamle sår, kan du merke det? Verkene, verken eller verkene. Du etterlater etteraper ordene fra den du kaller retteskaper. Ja, er vi sammen om noe? Er vi sammen om noe? Uansett hvilken farge, hvilken språk, hvilken tro. Samme jordene skoa, samme sporene sola. Profetien, den blir oppfylt om du tror på de orda. Så hvem dikterer egentlig ditt fiendebilde? Forandringen skjer bare om du virkelig vil det. Rette blikket, rette blikket, bare faller vi, så faller vi flere. Aldri mer skal vi behøve å rope aldri mer. Kast alle kastesystem, for vi er en for alle, og alle for en. Ikke stort på den som kaller seg ren, for vi er en for alle, og alle for en. Rasseteori har fått nye foreklær, men samme tråk er lagt til blind vei, for det er en for alle, og alle for en. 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 Det går en for alle, og alle for en. Anette Pfeffer, tusen takk for at du gjorde oss oppmerksom på at den siste appellen ble kuttet tidlig, og jeg beklager til alle der ute, men, og av den grunn så kjører vi hele Marian Husseins appell fra SV på nytt igjen. Snurr film. Kjære kamerater og kjære fagforbundet Barn og Oppvekst, gratulerer med dagen. 1. mai er en festdag for å feire arbeiderbevegelsen som bygde landet for de mange og ikke for de få på toppen. En dag for feiring, men også en dag for solidaritet, for å kjempe om krav for bedre fremtid sammen i et fellesskap. Men denne kampen fikk vi et arbeidsliv hvor ingen skulle stå med lua i hånda, men være trygget av gode lover og sterke fagforeninger. Et arbeidsliv for de mange, og ikke for de få. Koronakrisen er også en forskjellskrise og en likestillingskrise. Det siste året har mange opplevd å bli syke. Noen har mistet de er glad i. Andre har blitt permittert, ikke bare én gang, men to eller tre ganger. Andre har mistet jobben. Noen har også opplevd å gå konkurs. Veien inn til arbeidsmarkedet har blitt desto tøffere for veldig mange som sto utenfor. Matkøene har blitt lengre, og de som sto i Nav-kø, de har opplevd å havne enda lengre bak i køen. Mange av dere står i frontlinjen for å holde hjula i gang. Dere har måttet gå fra rødt nivå til gult nivå og tilbake til strenge rødt nivå. Men samtidig så har dere stått i front for ikke bare oss foreldre, men også barna våre. Så tusen, tusen takk til dere i Fagforbundet Barn og Unge for den jobben og innsatsen dere har gjort. Ja, vi har applaudert, men det viktigste for kamerater, det ligger foran oss. Denne krisen må brukes til å verdsette de som står i front, de som tar de tyngste løftene, og de som samfunnet ikke klarer seg uten. Vi må erstatte applaus med et skikkelig lønnsløft, og retten til heltid. Tid og tillit må erstatte stoppeklokkene. Heltid må erstatte tvungen deltid. Faste og trygge jobber må erstatte løsarbeid. La oss vinne kampen om et skikkelig arbeidsliv en gang for alle. Kamerater, nå er det tid for solidaritet framfor ulikhet. For å kjempe for mennesker og miljø og ikke markeder. Vi må kjempe for fellesskap og ikke forskjeller. Vi må kjempe sammen i et større fellesskap der vi inkluderer
mange fler. For de mange, og ikke for de få. Gratulerer med dagen. Ja. Tusen takk til Marian Hussein. Endelig fikk vi spilt av den ordentlig. Ja. Vi lurer litt på hva som foregår i feeden der ute, vi. Ja, det har jo blitt kommentert i feeden, ser vi, at det er så mange rappere der og sånt. Vi trenger ikke å være rapper for å skrive en god 1. mai-parole på rim. Det har vi sett mange eksempler på opp igjennom året. Både positive og negative. Både positive og negative. Men vi har fått inn noen fine forslag til 1. mai. Jeg kan si det, jeg vet om flere rappere som begynte på den måten. Og... Ja. Ja, faktisk, ja. Ja, ja, ja. Å skrive liksom... dritbra fri... rime, faen ta USA, for eksempel. Ja, den er fin. Den... Ja, en, svei, drei, og de der. Så det er det. Men her er altså forundringspakkepremie. Det har mistenkelig samme størrelse som en vinylplate, kan det stemme? Skal vi kikke opp her, eller? Det er tre premier oppi der, og i tillegg til posen så er det faktisk fire premier til sammen, da. Men alle de premiene går til samme parole. Det er faktisk enda en, for det er en CD oppi der også. Dette er vinyl med nedlastingskod. Yes. Yes, det er kult. Ja, det er dritfett. Jeg liker den, det er en av favorittskivene mine. Ja, min også, faktisk. Ja. Ok, og så, hva mer? Her er t-shirt. Gatsparlament. Og... Og til og med munnbind. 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 Og... What else we got? Ja, det er... Jo, det er den. Det er CD, da. Det er sånn, hvis man er på en måte en sånn hardcore CD... CD-nerd fortsatt, så har man muligheten til å spille av CD-er, da. Ja. Sånn er det. Vi har kommet litt rann. Det har kanskje det. Ja, men det du får ikke vite dem enda. Men vi lar det rulle og gå litt til, og ber pent om å få enda flere fete forslag til 1. mai. Paroler på rim. Vi slapp... Nei, ja. Ja, vi har laget noen låter i forbindelse med noen streiker og sånn. Ja, så... dette er liksom en låt som vi lagde, eller... Jeg har lyst til å nevne en låt som vi lagde i forbindelse med Fodora-streiken. Ja. Hvor Fodora-arbeidere på en måte viste liksom hvordan man gjør det der. I en sånn helt sånn der nymotens app-sjappe. Hvor de rullet rundt i byen og tok over hele bybildet med syklene sine. Mm. Og var umulig å ikke legge merke til. Og var på en måte alles helter en stund, men streiken foregikk. Ja, det ble litt sånn fet stemning av det, rett og slett, fordi at de var så jævla på når den streiken pågikk. Det gikk ikke an å bestille ting fra gjennom Fodora, for de fikk ikke tariffavtale. Ja. Og det gikk det ikke an å være med på, så vi bare rett og slett heiv sammen en ganske fet låt på relativt kort tid. Ja. Eller, vi brukte akkurat så lang tid til å skrive den, men det å få den ut tok veldig kort tid. Så vi dessverre for oss, så vant de litt tidlig. Ja, hvis den streiken hadde rullet litt til, så hadde det vært en større låt, det kan jo godt tenkes. Ja, det fikk bare være en streikelåt et par dager, men fordi at den streiken, jeg mener sånn i ettertid, den står seg jo, ikke bare streiken, men også låta, begge deler står seg. Vi kan godt huske på disse tingene, for det var ganske tøft og kult. Ja, det var fett. Ja, og de har vist hvordan de gjør det der. Og de har jo da organisert Fodora-arbeidere, også i mange andre land, så det er en bevegelse som fortsatt ruller. Og så skal vi gjøre Dette er Norge. Vi skal gjøre Dette er Norge også, ja. Yeah. Som er, altså først, nå kommer det jo to nye låter. Mm. Dette er Norge, som er en tolkning, la oss si det sånn, av en annen låt som helt ligner litt. Helt fersk er den ikke, men ja, greit. Oss, nei, ikke helt fersk er den ikke, men denne versjonen er fersk. Og i tillegg så er det Rulle med oss, som er 2020s mest streamet Gatas Parlament-låt. Mm. Og det skjønner jeg ikke helt hvordan ble til. Det er på grunn av de beatsa der. Ja, det må være de jævla beatsa der. Ok, men apropos virale hits. Ja. Mine damer og herrer, vi skal få en appell til. Woohoo! Og det er fra Seher Aydar fra Rødt. Take it away. Bam, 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 bam! Gratulerer med arbeidernes kampdag. Vi har vært gjennom en urettferdig nedstengning, og nå er det tid for rettferdig gjenåpning med tiltak som styrker fellesskapet og får folk i jobb. Flere hundre tusen har gått ned i inntekt, mens på den andre siden har mange milliardærer blitt enda rikere gjennom krisa. Vi må tette hullene og styrke sikkerhetsnettet.
Ingen må falle ut av dagpenge- og arbeidsavklaringspengeordninger uten jobb, inntekt eller utdanning. Mange har også fått økt arbeidsbelastning og jobber hardere enn noen gang. Barnehageansatte, helsearbeidere, renholdere og mange flere. Både grunnbemanninga og lønna må styrkes. Vi trenger likelønnsløft, og vi trenger kortere arbeidsdager. Vi må også tette hullene i velferdsstatens lommer. Vi trenger profittfri velferd til det beste for barna i barnehagene og barnevernet, for eldre og syke som trenger omsorg, til det beste for arbeidsfolk og fellesskapet. Velferdsstaten er samfunnets viktigste beredskapssenter. Vi må bygge velferden opp med offensive velferdsreformer, som en tannhelsereform som likestiller tannhelsa med resten av kroppen. Unge får fremtiden sin satt på vent. Enten det er en trang leilighet på østkanten i Oslo, eller resten av en nedbrent flyktningleir i Moria. Økonomiske kriser rammer noen hardest. Mennesker med nedsatt funksjonsevne. Kvinner. Minoriteter. Og da må veien ut av krisen være både solidarisk, antirasistisk og feministisk. Det siste året har regjeringens forskjellspolitikk gjort koronakrisen til et klassedelt krise. Mens arbeidsfolk har tatt den største byrden, både de som har stått uten arbeid og de som har fått tyngre og farligere arbeidsdager. Mens de rike, de har sluppet unna. Arbeiderbevegelsens historie er full av eksempler på at nettopp fellesskap og solidaritet har vunnet gjennom i krisetider. Kamerater, den styrken, den trenger vi nå. Fordi vi vet at fellesskap fungerer. God kampdag. Vi vil bare feste, aller helst med deg. Driter etisk penna, gatas viser vei. Du vil bare party, party hard med oss. Driter etisk penna, danser som en boss. Tenk der er Norge, mann. Sør det litt olje, mann. Sånn på du tåler, mann. Oljefann, oljefann. Sett med ring når du, mann. Tenk der er Norge, mann. Ryktene er sanne. Rikeste landet. Reineste vannet. Sett der er Norge, mann. Vi vil ha. Søknaden innvilga. Døden er innvilga. Dette er Norge, mann. Utenforskapets land. Vi kan ha brannevann. Hvit, frekk og arrogant. Nei, nei. Kan ikke noe for det her. Nei, nei. Kan ikke noe for det, mann. Nei, nei. Kan ikke noe for det her. Nei, nei. Kan ikke noe for det, mann. Nei, nei. Kan ikke noe for at en kriger der du kommer fra i, så går det, mann. Nei, nei. Hjelper dem der hvor de er og driter om landet ditt står i brand. Fortell mora di. Fortell mora di. Fortell mora di. Amerika, det der landet vi ler litt av. Med de råttene merita. Men hvordan er det vi ser ut da? Dette er ikke Amerika. Trump er ikke sjefen vår. Han var sjefen til Jens. Så vi får se på det neste år. Dette er ikke Amerika. Libya var for i gårs. Allmenn står i mål. Nasjonalretten er for i kort. Dette er Norge nå. Se på meg, se på meg. Historia tårer vårt stadig ved å kunne så at dette er Norge nå. Ja, ja. Får ikke til enda. Ja, ja. Hvor skal vi ta penger fra? Nei, nei. Går til ikke hendene da? Ja, ja. For noen er det ennå bra. Vi får stole på Gud. Nei, nei. Det er ikke den alla. Vi bare sender en general og bare håper det ender bra. Vi vil bare feste, aller helst med deg. Vi driter helt i spenna, gatas viser vei. Du vil bare party. Vi har med oss. Biter helt i spenna. Danser som en bås. Fortell mora di. Fortell mora di. Fortell mora di.
da. Kvelden siste. Da er det bare å ta på seg sykkelshortsen og stikke ut i finværet. Ok. Pom, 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 luft i dekka. Det er det vi minner når vi sier vi er meka. Om du tror på Jesus eller vender deg mot meka. En for alle, alle for en, så slutt rekka. Hvor fucking forbanna ser bare rosa. Forklare saken, solen klart og smart med gatas palaprosa. Kravet er som kravet er, hvem faen er som er slav her? Som vet hvor sykkelhjelmen trykker og føler seg ran her. Det vi drar med er at damen og kara her går i krigen. Tar inn svingen på svinna som sitter i grisebringen. Vi hever våre never og var en som stolte fane. For feil jævla industriarbeidsplass til blane. For den som kjører toget ditt, distrikt, buss og bane. Opp på hver eneste nomad og reindrift same. For hattemakerne på Hønefoss og Markus Trane. For den som sykler rundt til byen din for å mette din bage. Jeg var 12 og ukyssa med den fete stolajakka. Masse buttons mot NATO og narko og fuck makta. Og splitter ny Apache-sykkel parket ned på torget. Og på ryggen står det uten pedalkraft stopper Norge. Den tror hvis vi lar oss drakke på, kast deg på hjul for å slåss. Flammene kan du slåkes nå, men ja, du kan rulle med oss. Den tror vi stiler og tråkker på, så kast deg på hjul for å slåss. Flammene kan du slåkes nå, men ja, du kan rulle med oss. Du er nyfrelst-fan eller kjenner oss fra før. Om du lager maten, skjærer luftfaren levet på døra. Har du en demonstrat i magen, må du puste liv i gløra. Hør da! Riv deg løs om du sliter fattig kløra. Jeg tråkker på pedaler til du betaler oss daler. Eller tar og signer på tariffavtaler. Vi protesterer på sykkel til vi tråkker med sykkel. Her blir temmelig sikker om det er to blodet stikker. Fordi at alle mest vil kjenne stilen vår. Små og store vriler når vi vinker til dem. Dirigerer gata dit vi tror. Både folk som klemmer trær og syltebil. Men og plukker når de gata med supermannkappa. Løfter på haka, napper pappa i jakka. Når jeg blir stor vil jeg bli med på sykkelstreik en gang. Ruller rundt i byen og synger sykkelstreikesang. Den tror vi smiler og stråker på. Kast deg på hjul for å slåss. Flammene kan du slåkes nå. Men ja, du kan rulle med oss. Du vil stiler og stråkke på, så kast deg på hjul for å slåss. Flammene kan ikke slåkke små, ei jo, du kan rulle med oss. Hey! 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 Okay. Yeah, all right. Hjertelig. Vi har fått inn en del forslag til paroler på rim. Fett. Vi har ikke mer musikk. Vi var igjennom. Men les et par av de som ikke nådde helt til toppen, da. Ja, mener du det? Skal jeg gjøre det nå? Gjør det først. Greit. Hva med... Her er Fredheim, Britt Riise Fredheim. Ja, og så se for deg parolen gående nedover i 1. mai. Det er ikke dumt her. Dagens viktigste appell, boykott Israel. Er det noe? Jeg kunne gått bak den appellen, jeg. Hva med den her? Den parolen mener jeg, unnskyld. Hva med på tide at arbeiderklassen får førsteplassen? Det er Mats Stålstrøm. I køen, eller? I samfunnet, Jester. Ski-VM? I verden. Ja. Og så en til? Har du en til? Rettigheter kan faens ikke fratas, for vi er gatas. Hva med det? Jo, og det jeg må si, det er... Nå mistet jeg navnet her. Det er på YouTube. Carl Marius Lillevik. Ja. Yeah. Carl Marius. Yeah, man. We got you. Ja. Ja, så det er det. Og vi skal avsløre hvem som stikker av med hovedpremien i kveldens bingo, radiobingo. Kan jeg snike inn en til? Ja, snike inn en til. En til. Ok, greit. Paul Bergman, han mener... Nei, unnskyld, ikke han. Jeg mener, hvor var vi? Jo, Carl Marius Lillevik, han sier følgende. I mai 1890 fikk folk tro. Snart er det 2022. Det er om 1. mai, det her, vet du. Det er noen profetigreier. Det er om 1. mais historie, skjønner du? Ja, jeg skjønner jo det. Ja, du begynte ikke å gresse den der. Nei, jeg vet ikke helt, altså. Jeg er enig i at det er med, liksom, det fyller kriteriene her. Jeg vet ikke om det nådde helt opp.
Ok, hva med det her da? Ja. Er du lei de mørkeblå? Organiser deg nå. Den er godkjent. Der er vi inne på noe. Thomas André Fjell Bjørholt. Ja, Thomas André. Råbra. Men vi skal avsløre vinneren, men vi er nødt til å takke noen folk som har vært med å lage denne sendingen, og som har vært i kulissen. Nei, det kommer inn flere. Nei, du får spare. Spar til etter at jeg har takket. Og vi skal takke Fagforbundet Barn og Oppvekst Oslo, som har vært vår samarbeidspartner om disse arrangementene nå i flere år. Og i år har vi også med LO i Oslo på laget, og Melahuset, ikke minst, og er her hvor vi streamer fra, og hvor vi har spilt konserter tidligere. Og her er også til stede Søren Pedersen, som er lydtekniker og alt mulig snill fyr her på Melahuset. Så hvis du har vært på Melahuset, så har du sikkert sett han, eller eventuelt møtt han. Eller, ja. Og i tillegg til det så skal vi takke appellantene Seher Aydar fra Rødt, Marian Hussein fra SV, Khalid Salimi fra Melahuset, og Anders Borg fra Fagforbundet Barn og Oppvekst i Oslo. Dessuten skal vi takke projektorpøblene dypt og inderlig for både å organisere det tekniske ved denne streamen. Dessuten, wow, tusen takk. Dessuten har laget fet backdrop, som det ble kalt, på Jungstorget, der vi har spilt konsert virtuelt. Og så skal vi takke Pia Gelein, Joachim Magnussen og Eirik Holt for filmingen av konserten på Jungstorget. De gjorde en helt vanvittig magisk jobb. Vi jobber gjerne sammen igjen. De er dritkule. Hvis dere trenger å ha leie inn fine folk til å gjøre film, så spoler dere tilbake noen få sekunder og hører hva de heter. Søker dem opp via Google. Ja, dessuten så skal vi... Duck, duck, go! Appellantene er filmet av Anders Grydland. Yes. Hugo Strand har vært en uvurderlig hjelp underveis i konserten på Jungstorget. Dessuten klippt alle appellantene på håret. Nei, filmene, mener jeg. Og DJ Centipede opererte musikken på konserten. Lydmann på Melahuset har jeg nevnt. Det er Søren Pedersen. Dessuten takk til oss, Gatas Parlamang. Skal aldri glemme å takke seg selv. Vi må også, når vi snakker om oss selv, ja, så vil vi også takke våre lookalikes, som samtidig nå er i ferd med å rigge ned på Jungstorget. Ja. Nemlig Anders Jørgen og Truls Fredrik, som vi har lært alle låtene, og som ser akkurat like ut også, sånn at vi har fått til å spille konsert samtidig som vi er her. Ja. Da er gevinsten. Da, du har kanskje et par honorable mentions. Kan ikke jeg få premien her? Jo, vær så god. Jeg tror jeg er gjennom dem i prinsippet. Jo, jeg kan si her. Ja. RBK 414, vet du hva han mener? Nei. Uansett hvilket kjønn, vi krever likelønn. Den er ikke så gæren. Jeg er enig i hvert fall. Ja, ja, ja. Jeg heier. Ja, har du liksom topp tre? Vi trenger mer fritid. Finn fram sagen. Kutt fra 8-6 timers dagen. Der du! Ja, det er RBK det også. Er det RBK det også? Jeg tror vi snakker om en prynder her. Ja, det kan nok tenkes. Men, mine damer og herrer, ja, ladies og jentemenn. Får jeg parolen først og navnet etterpå, eller hvordan er det her? Ja vel. Begynner å bli spennende nå. Greit. Uten ungdom går industrien i dass. Lovfestet rett til lærlingeplass. Oda Ber Mølslett. Yeah! Oda, du vinner en heidundrandes fet premie. Ta og kontakt oss på Messenger på Facebook og fortell hvem du er og hvor du bor hen. Så skal du få premie i posten. Alle dere andre. Ja. Bandcamp. Bandcamp. YouTube. Gatasparlament.com. Der, yes, finner du det beste som skjer. Og vi samles på Valen, selvfølgelig. Så da lurer jeg på om vi, det er sånn at neste 1. mai samles vi her på Melahuset til en svett, folketrang, fantastisk høylytt fest. Utveksle kroppsvesker. Åh, Sodoma og Gomorra. Ja. I dag er allerede tapt. Vi slåss for i morgen. Tusen hjertelig takk for oss! Wee, wee, wee!